Statsministeren sa i tilknytning til Lysbakken-saken, og jeg siterer: «Ansvar for at rutiner, lover og regler følges ligger jo i det enkelte departement. Når det gjelder habilitetslovgivningen, ligger ansvaret hos den enkelte statsråd.» Situasjonen nå at det er flere saker knyttet til statsministerens statsråder, Solhjell, Aasland, Halvorsen, Lysbakken, og nå stilles det også spørsmål ved habilitetsvurdering av statsråd Støre. Så mange av statsministerens statsråder synes ikke å følge statens økonomireglement og habilitetskriterier. Hvilket ansvar mener statsministeren han har nå for å sikre at lover og regler følges av hans egne statsråder, slik at tilliten kan gjenopprettes? Statsminister Stoltenberg. Først understreke at det som representanten sier, den enkelte statsråd i det enkelte departement som er ansvarlig for å vurdere egen habilitet, og selvfølgelig også ansvarlig for at tilskuddsforvaltningen håndteres på en god måte i Norge. Og der jo hovedinntrykket og det generelle bildet at det blir gjort på en god måte i Norge. Det mitt inntrykk, men viktigere enn at det mitt inntrykk, så det at det også Riksrevisjonens inntrykk. Riksrevisjonen lager årlige rapporter, vurderinger av hvordan penger forvaltes i departementene, i underliggende etater. Og i den siste revisjonsrapporten så står det at det generelle inntrykket at dette gjøres på en god måte. Så hovedinntrykket at tilskuddsordninger, økonomireglement, forvaltes og håndteres på en god måte i de ulike departementene. Så har det vært en del merknader, men for først har jeg lyst til å si at en merknad ikke det samme som at det et lovbrudd eller et regelbrudd. Det for eksempel hovedmerknaden har vært knyttet til at man mener at det ikke ofte klare nok målkriterier for hva man skal oppnå med et tilskudd, og da ønsker man å forbedre, presisere og gjøre det bedre. Det kan være merknader knyttet til at kunngjøringen kan være enda bedre, og så har man i dialog og hele tiden anstrenger seg for å gjøre det enda bedre. Og jeg har fra min side understreket overfor statsrådene, nå også i det siste, viktigheten av at man hele tiden anstrenger seg for å gjøre en gjennomgående god økonomiforvaltning enda bedre. Og nå har også Stortingets kontrollkomité stilt mange spørsmål om saken, vil få omfattende svar, og da vil det være en del av den dialogen vi har med Stortinget om hvordan vi kan gjøre det som gjennomgående en god økonomiforvaltning i den norske statsforvaltningen til en enda bedre økonomiforvaltning, og rydde opp i det som måtte være av uklarheter, og håndtering av saker som ikke så gode som de bør være. Dette kommer vi alle statsrådene tilbake til, vil gi de nødvendige svarene til Stortingets kontrollkomité, men jeg opptatt av å si at hovedbildet at det forvaltes på en god måte i Norge når det gjelder tilskuddsordninger i departementene. Schou til oppfølging. Takk, president, og takk til statsministeren også for svaret. Det viktig at det tillit på alle nivåer hvor folkevalgte har sitt oppdrag, og at den tilliten utøves i det praktiske arbeidet, det være seg kommune, fylkeskommune eller storting, regjering. Og jeg har lyst til å følge opp med et konkret spørsmål til statsministeren. Hva har statsministeren konkret foretatt seg overfor sine regjeringsmedlemmer de siste par uker for at praksis skal bli bedre, og at lover og regler skal etterleves? Statsminister Stoltenberg. For det første så jeg helt enig i at det helt avgjørende at man har tillit til at fellesskapets midler forvaltes på en god måte i kommuner, i fylker, og spesielt da i staten, regjeringen, som jeg ansvarlig for. Og at Stortinget utøver kontroll. En av Stortingets viktigste oppgaver kontrollfunksjonen med regjeringen og staten. Og der det viktigste redskapet Riksrevisjonen, og deres vurdering at det generelle bildet at det gjøres på en god måte. Det unnskylder ikke de eksempler som måtte være på at man ikke gjør det på en god måte. Det jeg har gjort, det å understreke overfor alle statsrådene viktigheten at de nå går igjennom rutinene, at de svarer grundig på de spørsmålene de har fått fra kontrollkomiteen, og går gjennom sine egne rutiner for tilskuddsforvaltning, for å forsikre seg om at det gjøres på en god måte, og retter opp det som måtte være mangler eller ikke fullgode håndteringer av tilskudd for å gjøre dem bedre.